Neste person som jeg skal be opp på talerstolen, er en gammel kjent. Therese Lutnes, vær så god. Kjære medborgere, kjære gode venner. Det er en stor glede for meg i dag å takke så mye for invitasjonen fra politiet. Jeg har vært mangfoldskontakt i Oslo politidistrikt i 8 år, jobbet her i 23 år. Og jeg har vært hos dere år etter år etter år, og det er like stort og like fint og like viktig hver eneste gang jeg får lov til å delta på de flotte og viktige arrangementene som avholdes spesielt hos dere. Så har jeg med meg 2 gode kollegaer, 2 mangfoldskontakter. Den ene vil jeg gjerne presentere, som heter Nadia. Hun reiste opp, Nadia. Som dere vet, så jobber jeg her i Enhet Øst, som består av Stovner og Manglerud politistasjon. Nadia, hun begynte hos oss i november-desember i fjor. Hun begynte i noe som heter Enhet Vest. Det er også Oslo politidistrikt, men det består av Sandvika og Majorstad politistasjon. Og så har jeg også en annen god mann fått kontakt med. Det er Dario. Han jobber i Enhet Sentrum, som består av Sentrum og Grønland politistasjon. Så det er veldig hyggelig å kunne ta de 2 med hit i kveld til Enhet Øst, som vi heter, så de også får lov til å bli beriket og oppleve det som dere gjør. Avslutningsvis, for jeg vet jeg er på overtid nå, så jeg skal ikke si så mange ordene, men jeg har så troen på fysiske menneskemøter. Jeg har så troen på den innsidige tilliten og den grunnleggende respekten oss imellom. Og det dette arrangementet som dere holder i kveld, det bærer preg av akkurat disse tingene. Og jeg er så stolt at vi har ytringsfrihet og religionsfrihet her i landet vårt. Og det er landet vårt. Så tusen takk på vegne av politiet. Det er veldig hyggelig å være her i kveld. Og jeg gleder meg til årene som kommer også sammen med dere. Tusen takk.